skal jeg vise dere hvordan alfabetet mitt fungerer. Altså, for som vi kan se her, så har vi alle de norske bokstavene. Og nå skal jeg vise deg hvordan bokstavene ser ut med mitt nye alfabet. Det eneste jeg har gjort å endre på utseendet på bokstavene. Så det er ikke sånn et nytt skrivesystem. Det er det samme alfabetet, bare at bokstavene ser annerledes ut. Så da skal jeg vise deg. Så da begynner vi her. Vi begynner med A. Det ser faktisk ut som en O med strek over. Så skal vi se. Så da blir det sånn at her har vi en stor A. Ser sånn ut. Det er det er nesten som når du skriver en liten A sånn som det, bare at du ikke har den her halen med, så det er rett og slett bare en enkel O med en strek over. Du kan tenke deg at denne halen, i stedet for at den er der nede, så det er der oppe, som en hatt. Så det er liksom A. Og så er det sånn at liten A, den ser helt lik ut, bare at den er litt mindre. Så har vi B. Stor B ser helt lik ut til den vanlige B-en man er vant til å se. Den store B ser ut som en liten B, bare at den har prikker på seg. Prikkene er for å markere bokstaven, slik at det er lettere å se hvilken bokstav som er hva når de henger sammen. I tillegg så er det sånn at det skal fungere litt som dekorasjon, slik at bokstaven skal se mer eksotisk ut. Så det er sånn stor B ser ut. Og så har vi liten B. Den ligger på rygg. Du kan liksom tenke deg at den ligger der og sover. Liksom. Og så har den 2 prikker på seg. Da kan du se at det er samme bokstav med de 2 prikkene. Sånn. Det blir på en måte en liten smiley med den munnen der, og så 2 øyne. Eller du kan tenke på det engelske ordet boots. Sant? For det kan også se litt ut som en sko som ligger der. Eller en sånn, ser kanskje ut som en liten støvel eller sko som går opp sånn. Og så kan du bare tenke på boots. B for boots. Eller du bare kan tenke at det er en B som ligger der og sover da. Og så har vi C. Den er ganske enkel. Den ser ut som en vanlig C. Vi har stor C, og vi har liten C. Så den ser ganske, ja, den ser ganske lik ut den vanlige C-en da. Og så har vi det. Det er faktisk sånn at stor D ser faktisk ut som en vanlig D. Mens liten D derimot, det ligger på ryggen, sover som en stein. Så forskjellen mellom B og D er at B har 2 prikker over seg, det har ikke D. For at vi skal skille de, derfor så er det sånn. Og så har vi E. Både liten og stor E ligger på rygg. Så det blir på en måte sånn som dette da. Du kan forestille deg liksom, det er nesten som en liten E, bare at den ligger på rygg. Og så har vi F. Det ser faktisk ut som en vanlig F, bare at vi har ikke med denne delen her. Så det bare ser ut som en strek rett ned, og så en strek rett ut. Sånn, og så liten F ser ut som stor F, bare mindre da.
Og så har vi G. Den er litt spesiell, siden selv om det er en G, så ser den litt ut som en S. Og det er mest fordi at av estetiske grunner, fordi at den skal se litt finere ut, liksom, ikke se så hard ut, sånn som det er. Så en G er nesten som en S, det er nesten som den har myket seg opp da. Og så blir det sånn, det er nesten som S, så både liten og stor G ser helt lik ut. Sant? Så da har vi A, runding, med strek over, og så har vi vanlig B, sant? Bare med 2 prikker over, og så har vi liggende B. C ser helt vanlig ut, så har vi D, stor, den står, liten, den ligger. Og så E, det er sånn at den kan, at både stor og liten ligger, som en sånn liten E. Og så F, det er når det mangler denne greien her, men vi har resten av bokstaven. Og G, nesten som en S. Så skal vi gå videre til H. Liten H, det ser ut som, stor H ser ut som en liten H. Mens liten H derimot, den ligger. Sånn. Og det som er viktig er at den ser litt smalere ut, slik at vi kan se forskjell på C og H. Det er veldig viktig når de henger sammen at disse bokstavene, at du kan se forskjell på det. Der H ligger mer sånn, men C er mer sånn. Ok, og så har vi I. Den er enkel. Uansett om det er liten eller stor I, så ser den sånn ut. Og så J. Det ser ut som et tretall når den er stor, men med prikk sånn. Mens liten J ser ut som en vanlig liten J. K. Skal vi se, der har vi K. Den ser ut som at du tar og tegner ned på en måte en spiss fjell på en måte. Og så bare tegner du en K sånn. Så det ser nesten ut som en vanlig K, bare litt mer former på seg da. Liten og stor K ser ganske lik ut. Det er ganske lik til R, bare at R har en sånn bue på seg den andre veien i stedet for at den går sånn. Men vi kommer til det senere. Og så har vi L. Den er faktisk opp ned, så den er bare sånn. Du bare snur L den andre veien, og så lar den stå opp ned, sånn som det der er. Nesten som noen lite tak. Eller liten galge, hvis det er det du ser. Og M ser ut som liten M. Altså en stor M, den ser ut som en liten M. Bare den har 2 prikker over seg. Liten. Det samme, bare den er liksom mindre. Og lignende prinsipp med N. Yes. Så ja, så har vi O. Ser ut som vanlig O. Og P ser ut som vanlig P, bare med 2 prikker på seg. Q, det ser ut som et 9-tall. Og her har vi R. Den ser ut som, nesten ut som K. Vi tegner dette fjellet her, og så tegner vi sånn. Og S, S ser litt mer ut som Z da.
bare at det er den andre veien. Og så kan du tegne her, for at den connecter litt sånn. Ja, for at når den er i et ord, så vil den bare se sånn ut. Men akkurat nå tegner jeg den med denne streken her, så du kan se at den S-en minnes litt om Z. T ser ut som vanlig T. Og U ser ut som vanlig U, men med en prikk over. Vi kan tenke det at U-en er under den prikken. Så det er U for under. Og så har vi V. Vanlig V. Men hvis det er vanlig V, men det ser ut som vanlig V når den er stor, men når den er liten, så ser den sånn ut. Det kan ta litt tid å lære seg at V-en skal være den veien, og ikke andre veien. Men det er noe som tar tid å pugge og lære seg. Så det er på en måte en øvelsesak å lære seg at V-en skal gå den veien, og ikke den andre veien. Du kan tenke deg at det der er en pil mot vest, som liksom den veien mot venstre side. Eller at den peker på venstre side, denne pilen. En dobbel ser ut som liksom M, bare uten prikkene, og opp ned. Sånn, skikkelig sånn myk. Og sånn. Og så har vi X. Den ser sånn ut. Akkurat som vanlig X. Og så Y ser ut som vanlig Y. Og Z, det ser ut som S, bare at det er den liksom andre veien på en måte. Og så har vi R. Det er, som du kan se her, det er en A og en E som er på en måte koblet sammen. Det er liksom R. Så det har vi gjort her også. Så vi to rundinger sammen, og så en strek sånn. Så det der ser på en måte ut som en A. Sant? Sånn som dette. Det ser på en måte ut som en A. Og så dette her ser ut som på en måte en E. Sånn som dette. Bare at den er lukket, og at den greien der på en måte går rundt den. Så det blir på en måte to rundinger med en strek inni da. På grunn av disse her på en måte er connected. Og så har vi Ø. Da kan du bare tenke på svensk Ø. Prikk. Litt sånn en runding med to prikker over. Så ja. Og så har vi den siste bokstaven, som er Å. Og der har jeg valgt å bare gjøre ganske likt A, men med å gjøre det om til to prikker, nei, to rundinger, mener jeg å si, og så med strek over. Så da ser den sånn ut, så ja. Så her har vi hele alfabetet da. Hvordan det ser ut. Og siden jeg tenkte dette alfabetet samtidig som jeg holder kamera, så er det litt sånn vanskelig å få det sånn helt perfekt til både å skrive og å holde kamera samtidig, så det kan hende kamera blir litt skjevt og litt sånn shaky. Så ja.
Og med dette alfabetet her, så kommer det også noen regler om hvordan bokstaver skal stå sammen, fordi at når man lar bokstaver henge sammen, så vil man aller helst at det skal være lett å lese, og at det skal se noenlunde fint og ryddig ut. Denne her alfabetet her, liksom poenget med det at det skal se litt fint ut. Så da hovedregel at D, X, Y, Q, J og B skal ikke skal ikke henge sammen med andre bokstaver mens de stor og foran i et ord. Så disse bokstavene kan henge sammen med de andre hvis de liten bokstav liksom midt i eller slutten av et ord. Så her har vi eksempel da. Q henger ikke sammen her. Men der henger den sammen. Så dette den riktige måten å gjøre på. Her den gale måten å gjøre på. Og samme her. Y henger ikke sammen her, men det gjør den der. Og da kan den lett se ut som en X. Så derfor regel at Y og X ikke skal henge sammen når de begynnelsen av et ord som stor bokstav. Og her har vi samme greie, men at her kan du se at midt i et ord som liten bokstav, så kan det fint henge sammen med de andre. Og X blir skrevet på den måten her. Så du har litt mellomrom her, og så bare X. Har bare sånne streker som ut sånn. Så går ut sånn som det, og men du kan ha, av og til hvis du føler for, så kan du ha en sånn streke, at du kan se at dette her samme ord. Du har en liten strek som hentyder, men du skal ikke få de til å henge helt sammen, sånn som det der. Men uten disse bokstavene her, så får du bare prøve frem selv hva du føler for, om du vil at de andre store bokstavene i begynnelsen av et ord skal henge sammen eller ikke. Dette her hovedregel, eller så kan du bare prøve frem selv og finne ut av det selv. Og så har vi også noen forenklinger, for det som greien at når det så mange prikker, så kan det ta lengre tid å skrive. Og hvis du vil skrive litt fort, så kan du forenkle sånn at i stedet for å ha 2 prikker, så kan du bare tegne en opp-ned V som en liten hatt. Og så her kan du også se at her det også forenkling av disse prikkene. Så regel så blir det gjort om til streker, men for at denne her øen her ikke skal forveksles med A, derfor har jeg valgt å gå for sånn opp-ned V i stedet for da. Og så M og N, bare tenkte jeg at jeg kunne bare droppe de prikkene i forenklet versjon, siden det skal gå fortere å skrive, så vi trenger ikke ha sånne streker på alle de forenklede bokstavene. Noen ganger det bare greit å droppe det. Og så, her har vi eksempel da, at her med Ø-en for eksempel i øret, og så B-en i bil, og så har vi B-ene i Bobby, og så M og N i min, og så har vi G-en og Ø-en i gøy, og så P-en og Å-en i Pål, og så har vi U for liksom U-en i under da. Jeg skrev feil her da, jeg skal bare rette opp det. Det liksom det at når jeg liksom skynder meg, når jeg liksom på en måte skynder meg, så kan dette her lett skje,
Så når jeg skynder meg, så kan det lett skrive litt feil. Det er sånn. Så her kan du se det her eksempelet her.